Hjertelig velkommen til Open nummer to. Jeg heter Lars Petter Radik. Med meg er Emil Moxheim, Mr. G Gaming, tilbake her på Escape. Og vi skal spille Modern i dag også. Yes, ja. Det blir bra. Og vi har allerede en feature match klar. Vi setter over til det bordet med en gang her. Skal vi se, her ser vi Gøran Frost, lagkamerat på Mr. G Gaming, og en av våre Open Grindere i Erlend Kirkebø. Det er en sei kontrollmatch vi begynner med, skal vi kalle det det? Eller Trond kan vinne fort? Ja. Tur 3 karen? Lett. Ja, med litt inevitability inni dette her. Ja. Vi så jo på Open nummer 1 at det var uhorvelige mengder med Trondex, som også snek seg inn i topp 8. Og her er vi igjen, og nå er Gøran, tidligere kjent for blå kontrolldex, har nå gått over til fienden. Vi får se hvordan det gjør. Han har en god matchup. Jeg tror Gøran har en god matchup her, ja. Det tror jeg du har helt rett i. Og Erlend er Oslo-miljøets lommekniv. Han kan brukes det så mangt. Spiller agro, spiller kontroll, har ofte et brew på lur. Spiller i dag Esper Gifts. Det er jo alltid spennende. Vi skal kikke litt nærmere på decklista til Erlend etter hvert. Ser ut at han i hvert fall holder sine 7 kort, mens Gøran velger å ta turen ned til 6. Ellers ser det ut til å være greit oppmøte her på Escape i dag. Dere ser mange spillere i bakgrunnen. Det er jo da en Grand Prix-turnering som går i London nå samtidig. Så vi forventet litt færre spillere, men det er fortsatt mange som har tatt turen hit til Escape for å spille Modern. Og det er all right. Veldig. Gøran ser på sine 6. Var dette noe bedre? Minst en Karn og en Grove of the Burn Willows og et par ukjente. I hvert fall et tårn. Sylvan Scrying, så jeg. Ser ut til å være en keep for Gøran, og da kan vi sette over til toppkameraet vårt. Ja, den tar vi igjen da. Ok, herlig. Da et rollen er alt man trenger, for de to neste jukser man seg til. Ja. Basic Plains fra Erlend gir ikke bort mye informasjon. Det ville vært en skummel keep hvis han ikke hadde noen Trondland å begynne med. Men her ser vi altså det Trond gjør. Legger tur 1 Expedition Map. Isolated Chapel for Erlend. Svart-hvit, kanskje tokens. Gjør han... Er nok ikke helt sikker på hva han møter her. Type Grove, siden han ikke var... Nei, Forest. Basic Forest, Sylvan Scrying. Da har han tur 4 Trond her. Finner nå altså en power plant og kan knekke expedition map for Ursa's Mine neste tur. Og det her er det Trond gjør, ikke sant? Erlend har fortsatt ikke blå mana, som nei, er ganske skummelt når vi ser på en tur 4. Ja, nei, tur 4 karen kan være kroken på døra her. Det kan også være at han, kanskje han, jeg vil anta at han ikke har den blå manaen. Hvis han ikke prøver next level selvfølgelig, og sitte og holde den på hånda for å skjule litt informasjon. Chromatic Sphere for Gøran. Fortsatt ingen blå land. Ikke spiller hvertfall. Collective Brutality, en nykommer til Modern. Så langt sett en del spill i grønnsorte decks. Dukker her også opp i lista til Erlend. Vi får se hvilke moduser han skal velge. Hvilke moduser har han å velge mellom da? Han kan ta en instant eller sorcery, og det er nettopp det han gjør. Så det er altså da ikke helt duress, men likevel. Kan altså da ikke velge mellom Karn, Ugin og Wyrmcoil som er på hånda til Gøran. Her kommer det altså mye, mye gas. Nå knekkes mappet. Gjør han ha valget om å ta Ugin nå? Han gjør ikke det. Det er ikke like bra. Men nei, han går nok bare for Karn her. Karn og spiser Chapel. Ja, virker som en grei linje. Gjør han trekker for tur. Det er nok en power plant. Legger selvfølgelig Ursa's Mine. Og der har vi pappa Karn.
Pappakaren tikker ned og spiser en Isolated Chapel, og dette her er ofte kroken på døra, dessverre. Erlend har slitt med å finne det. Blåmannen trekker nå endelig en Glacial Fortress. Har da County Magic potensielt klar. Gjøran kan selvfølgelig nå velge å bare cash in karen, kan han ikke? Jeg tror bare downa, tatt. Okay. Han kunne bare downa, og så gå på neste main phase og spille en Ugin. Ja. Nå er det da altså ikke noen tvil lenger om hva det er Erlend spiller. Han er altså vist Esper-fargene. Gjøran spiller tålmodig her nå, spiller nok Sylvan Scrying, og jeg blir ikke overrasket hvis han henter en Sanctum of Ugin. Det høres bra ut. Så har han en colorless flytende, så man kan knekke egget med hvis han vil. Få med farget mana. Er i komfortzonen, Gjøran Frost. Der har vi Sanctum. Som har erstattet Eye of Ugin i Trondheim etter banningen tidligere i år. Den er nok ikke like bra, men den har den er raskere enn Eye, men den har ikke den samme inevitabilityen som vi hadde før. Den gjør nok. Det er den lille card advantageen Trond trenger for å bare fight seg gjennom det som er av counterspills. Jeg kan lure litt på om den kanskje faktisk bare er bedre egentlig, for den hjelper mer i de matchupene som var et problem, mens Eye bare gjorde det helt umulig å tape mot kontroll. Som allerede var en god matchup. Ikke sant. Nå mistet jo Erlend for dere lander opp, som gjør det veldig vanskelig. Ja, nei, det er ikke et godt eksempel på at det er en dårlig matchup, men... Erlend har sett nok. Han kan selvfølgelig flyte litt blå mana, og så kan Gjøran si vi går til second main, og så har han ikke lenger noe blå mana, og så kommer Ugin, som Erlend vet om. Og Kirkebø vet at det slaget dessverre er tapt. Og Gjøran tar første game relativt enkelt, må det være lov å si. Ja. Så Erlend har litt gode counterspill som kan ta inn. Det er et downfall. Allsidig sideboard med mye one-offs hos Kirkebø. Ja, 13 one-offs og en two-off. Kan jo jobbe oss gjennom det. Jobber altså med et par negate, en spell pierce, en bile blight, en hero's downfall, en ultimate prize, flere slagere fra Sandar, slaughter pact, en thoughtseize, en drown in sorrow, en collective brutality, en detention sphere, en day of judgment, en grisselbrand, som jeg liker veldig godt, en Dragonlord Silumgar, som jeg også liker veldig godt, og en Esper Charm, apropos lommekniv. Og, så her er det jo... Erlend går for en slags catch-all for et format som, hvor det nettopp er et problem. Modern er vanskelig, og det er vanskelig å skulle være forberedt på alt, og det er mange som mener at man må være proaktiv, ikke reaktiv. Erlend på sin side går her for et full-on reactive, og har flere muligheter her til å ta inn både discard og counterspells for planeswalkere. Sylvan Scrying frister, men jeg tror ikke det er bra nok. Da er det litt for tregt, selv om det frister veldig å bare plukke opp en min karn. Så ser vi da på Gjøran sin side at han har en Ancient Grudge, 3 Nature's Claim, 3 Pyroclasm, 2 Relic of Progenitus, 2 Spellskite, en Thragtusk, en Vandalblast, en Warping Whale og en Crumble to Dust. Det er egentlig ikke så mye Gjøran trenger å gjøre her, er det det? Nei. Men, jeg vet faktisk ikke hva han tar. Han tar vel Thragtusk, tror jeg. Thragtusk er helt grei å ta inn som en ekstra trussel. Solid mot... Bra mot Path to Exile. Ja. Så jeg vet ikke helt hva han forventer å møte fra Esper-fargene av hat. Det er ikke så mye landehat i de fargene til å beskytte seg mot, så... Nei, jeg tipper Erlend sukket tungt når han så det første Trondlandet fra Gjøran. Har altså ikke noe Crumble to Dust, Sowing Salt, Fulminating Mage eller den type kort tilgjengelig i dag, Erlend. Og må håpe at County Magic holder til at han får lagt det presset han trenger for å kunne vinne. Og det er da problemet mot Trond, at de trekker alle disse fattigene. Og før eller senere så er det en som får lov til å være i spill. Yep. Og begynner å generere advantage på den ene eller andre måten. Trond er Trond litt rann busemann i Modern? Eller er det bare det at jeg er litt biased fordi at jeg spiller grønnsvart Pilgrimage? Jeg tror nok det bare er litt biased. Jeg spiller Affinity som visst nok har god matchup. Jeg har fortsatt horribel matchup mot Trond. Av egen erfaring, men det er sikkert jeg som bare gjør det dårlig. Jeg vet ikke, Trond kan føles veldig urettferdig å spille mot. Men du kan straffe manene deres, Blood Moon, Fulminating Mage som vi har snakket om,
Stone Rain for all del, Avalanche Riders, det er mange Modern Legal kort som svarer land. Molten Rain. Molten Rain, klassiker. Koff og Spread. Så, med blod munn da. Typisk for Trond er vi gjerne at du har litt, litt skjevere matchup. Det er mye 20-80-80-20. Og du vil helst ikke se en tur i en Glistener Elf på andre siden av bordet. Nei, det er nok ikke så veldig som 28 ved noen av de, men de er ganske mye svakere mot de veldig raske agrodekkene som Affinity, Effect. Definitivt ikke et 50% dekk, det er det ikke. Men de kan fortsatt klare seg fint. De har en veldig god plan A, som en gang i motstander snubler, så kommer de seg ikke så veldig godt på bena igjen. Nei. Trond, du må ta landet deres, eller så må du legge et uhorvelig, raskt og godt press på dem. Og begge deler er nok vanskelig for Erlend. Vi får se om han, hva han har å jobbe med her nå i Game 2. Begge spillere ser på 7. Erlend er etter all sannsynlighet on the play. Ser i hvert fall at han har tilgang på blå mana denne gangen. Begge spillere keeper, og en tur i en Sunken Hollow er player for Erlend. Powerplant ser også tårnet på hånda til Gjøran, så han har tur 3 Trond her. Har Erlend spilt det dekket på turnering før, som du vet om? Ikke som jeg kan huske. Ok. For da kan det hende at Gjøran ikke er så veldig bevisst på hva Erlend faktisk spiller, som ofte spiller mye forskjellige dekk. Ja, nei, dette kunne godt vært en Esper Tokens Brew, for alt man vet. Ja. Tur... Jeg hadde forventet det heller, fra Erlend. Erlend gjør litt av hvert, og er i dag altså da på kontrollplanen. Se på valget mellom Oblivion Stone og en Chromatic Star her. Gå for Stone. Og så er det jo også en Nature's Claim på hånda til Gjøran. Stone er veldig bra mot plan A til Erlend, som er bare å reanimate et eller annet stort etter en gift. Ja, altså ikke, vi har ikke snakket så veldig mye om dekket til Erlend, men han spiller altså Gifts Ungiven, og da er det litt komboplan og litt valueplan. Ja. Ja. Kan gjøre begge deler. Ja, derfor han har fulgt veldig, veldig mye one-offs med alle forskjellige typer sweepers som man kan finne, og prøver da å få en typisk Illish Norn og Iona. Ganske god magic kort. Men det er også en Grizzly Brand i sideboard som er et ekstra alternativ. Planen med å plukke fra hverandre hånda til Gjøran fortsetter her. Det er en Snapcaster nå som flashbacker en Inquisition. Gjøran henter det siste Trondlandet til hånda, og har to cantrips klare i Chromatic Star og Chromatic Sphere, så får vi nå se om han klarer å finne seg en Karn, eller en Ugin, i løpet av de neste to turene. Jeg tror fra vår felles erfaring av Trond, så toppdekker Gjøran Karn da. Ja, absolutt. Ligger på toppen. Nei. Da har vi sparer en powerplant. Svake tilt, place. Tilt. Gjør han bare bytte etternavn til Ebesby. To mana. Chromatic Sphere. Knekker for grønn. Etter all sannsynlighet. På toppen ligger ukjent kort. Ancient Stirrings. God idé å flytte grønn med andre ord. Finner vi karen nå da? Sannsynligvis. Men... Ja, ja. Nei, det blir vist et tårn til. Ha. Og klokka tikker med snapkaster i bordet. Så, grav igjen. Ja da. Knekker for grønn en gang til. Ha. Velger å ikke knekke her. Det er klart at da spiller han rundt eventuelt nok en discardspill fra Erlend. Ja, det er godt poeng. Ugin? Nei, Ulamog, mener jeg. Ulamog er bra, nei. To mana i poolen, en av de er grønn. Man kan fortsatt få en Ulamog. Kaster nok den for den grønne. Jep, får en ny grønn. Har han betalt nok mana nå da? Ja,
egentlig. Han hadde den ene i bordet fra før, så hadde han en grønn og en colorless, så spilte han og brukte opp den nye grønne for å få en ny. Ja, riktig, ja. Stemmer det. Jeg som ikke kan telle. Så nå flytter han to og en grønn. Nytt kart. Og nå henter du nok Sanctum, antar jeg? Ja. Hva sa jeg? Hvilket land er det? Nei, det er ikke noe mainland som eventuelt skulle sprenge med en ghost kort eller noe slikt, så... Ikke ennå. Du ser Erlend har Sunken Hollow, Golder Shrine, nå en Hollow Fountain og en Plains. Alternativ er Grove, men jeg kan ikke se for meg den duker opp. Tror ikke Gjøran helt har behovet for et rødgrønt land akkurat nå. Nei. Hvis ikke du spilte en uvær-kontrolldekk, så hadde han hentet opp en Ghost Quarter, mest sannsynligvis. For å kunne beskytte seg mot Crumble to Dust og lignende effekter. Absolutt en mulighet. Nå ser vi komboen. Dette er altså fortsatt på endsteppet til Frost. Og Erlend finner nå... Grizzle Daddy? Vil jeg tro. Ser ut som... Er det bare en value gift, ikke en combo gift? Det kan være det, ja. Det er sant. Ser mer ut som vi går for value, og ikke bare combo å... Combo gifts er jo skummelt mot deck som typisk spiller opp til 4 relic på sport. Thoughtseize, Detention Sphere, Hero's Downfall og Colonnade. Så enten så gir du meg en wincon, eller så gir du meg to svar på dine trusler. Eller Thoughtseize er jo et semi-svar. Vi vet jo alle at top decks har protection from Thoughtseize. Lars Petter vet det veldig godt. Og det er altså Thoughtseize og Detention Sphere som Erlend får beholde. Vi vet jo at Gjøran har mulighet til å Nature's Claim en eventuell Detention Sphere. Vi så vel, vi mener vel at vi så en i hånda som nå ligger i graveyard. Ja. Nei, den ligger ikke i graveyard. Hør den det? Er ikke den... Jeg tror den blir Inquisition abort. Ja, det ble den, selvfølgelig. Her kommer Thoughtseize, ser bare land. Takk for den, sier Gjøran. Jeg foretrekker å topptekke svarene mine. Sender turen tilbake til Gjøran. Gjøran velger å ikke... Ja, skal vi tenke litt i den? Kan være at han velger å holde på mappet for å eventuelt beskytte Trump Pieces mot mulig landhat. Ser ikke ut til å være tilfelle likevel. Gjør han gå for en search her? Ikke så mye straight landhat i svart, hvit, blå. Nei, og det er nok det også Gjøran kom frem til. Han har jo selv spilt Esper-variant i mye, så han vet noe godt hvilke alternativer Esper har. Gjøran har vært på den andre siden av denne matchupen. Det har han. Det er typisk goalscorer og slikt. Mm. Men det at det ikke var et alternativ under giftsen tyder på at han sannsynligvis ikke har det tilgjengelig. Vi kan ikke jukse og sjekke. Ny mine for Gjøran. Nei, det er ikke noe ghostcourter eller slikt i maindeck i hvert fall. Så ikke noe i sideboard. Erlend spiller nå nok en gift. Fortsetter å søke opp svar. Se her at Dragonlord Silumgar har kommet inn. Er nok ikke håpløst. Nei, Det er helt korrekt. Altså, veldig mange kort å kutte, tenker jeg. Ja, Illusionorn og Iona er jo begge ikke så veldig fantastiske mot John. Nei. Hvis du kunne sette Iona på colorless, så var det veldig bra. Men det er dessverre ikke lov. Her er det altså Esper Charm, Detention Sphere, Heroes Downfall og en Snapcaster Mage som søkes opp. Snapcaster skal nok til graven. Gjøran har hørt om Card Advantage. Apropos Card Advantage, det er også Esper Charm potensielt det. Det er altså de to kortene som ender i graven, og Erlend sitter nå med to nye svar på Gjøran sine trusler. Han har da to Detention Sphere og en Downfall. Jeg tror det Gjøran venter noe på er Ulamag, bare for å komme i gang og ja. Få med landtotalen til Erlend med en gang. Få litt value ut av removalen hans. Så at Erlend har en klokke i Snapcaster Mage. Livstotalen til Gjøran er nok ikke helt oppdatert. Sphere flyter 1. Det stemmer.
Nå har ikke jeg holdt fulle følge selv egentlig, på antall slag fra snapkaster. Men det var en tre. Tipper Gjøran er sånn like over 10 liv, sånn 12-14 rundt her. Jeg tipper 14. Jeg tror han går ned til 12 nå. Det kan være 10. Jeg husker ikke om Erlend har misset landdrop eller ikke. Ny Inquisition, se bare land. Spiller du et deck som er fokusert på land, så må du finne deg og trekke dem. Land til, tror jeg. Ja, Sanctum trakk han. Får han to Sanctums på da? Han har ikke spilt noen? Nei. Så vil nok da få lagt Sanctum først når han har en trussel til å triggere Sanctum. Gjør han her nå på 8 eller 10, litt avhengig av... Der ja. 10, ja. Greit. Da gjettet vi greit, synes jeg. Da misset vi ingenting. Kommer... Et effektivt svar på Snapcaster Mage i Oblivion Stone. En for en halv. Se om dette er nok til å baite ut en Detention Sphere fra Erlend. Det tviler jeg vel egentlig på. Det funker... Funker ganske dårlig. Ja. Ja. Target Osto. Altså, du vil kanskje fortsatt bare få den til å knekke med en gang, så den ikke sparer til noe annet, men... Begge er altså i graven, fordi at Oldstone er i spill. Ja, Detention Sphere går i spill, og targeter ja. Mens den trigger den på stack, sprenger begge, så er alt borte. Det er Ghost Quarter som gjør han trakk seg inn i her, og ja. Den, så eventuelle jeg skulle si Manlands, men Hardcast Gristlebrand, det er også ganske solid. Han trengte faktisk ikke Urborg så lenge... Altså, han trengte Urborg som en svart skiller i seg selv, men ja. Utenom det så holdt han faktisk nok skiller, hvis du hadde tenkt Urborg som en swamp. Wow. Ærlig. Dette er stilig. Gjør han graver? Relik? Krakk relik? Here's nothing. Hopp! Enten nå... Flere digging, eller en scoop? Tror du det er en Sylvan Scrying han trakk seg inn i? Nei, det er ikke scoop faktisk. Han har gått igjen. Gjøran er ikke stein død her, men når Erlend nå begynner å trekke litt ekstra kort og untappe fort her. Spell Pierce av toppen er dessverre ikke så bra når Gjøran har ca. 4 millioner mana. Jeg tror Erlend skulle trukke kort før sin tur i håp om å treffe en snapcaster og spille den ut på en step. Det tror jeg du var rett i. For da hadde han mana forer. Nei, det var han jo ikke. De bare ikke tappet ordentlig, glem det. Han hardkaster jo for full. Collective Brutality skal nok duresse Gjøran, og Gjøran har sett nok. Det er greit. Ja. Hardcast Grisselbrand. Ja. Jeg synes det er alright, ja. Vi sitter her og snakker om en ganske skjev matchup, og det er alright å se Esper ta et game, og jeg håper vi får et godt game 3, og ser at Erlend er sannsynligvis rimelig fornøyd med hvordan det gamet spilte seg ut. Gjør han på sin side, trakk mye land. Ja. Så aldri truslene. Nei, han holdt en landhevig hånd, men det er ganske vanlig i Tron. Hånden hans var helt ok. Skulle ikke være et problem, du cantripper inn i trussel uansett. Det var merkelig at han ikke så noen. Altså, Erlend hadde jo svar på mange, men... Så hvor mye det hadde hjulpet til å finne noe særlig, vet jeg ikke, men... Altså 1-1 nå. Kunne like gjerne vært omvendt. Ja. Gjør han da on the play, skal vi se om han klarer å gjøre kort prosess med en turtrekaren, for eksempel. Tur 4 ugen. Jeg fulgte ikke med da. Gjør han noen endringer i sideboard? For han står jo mye tydeligere hva Erlend var på nå. Tror kanskje at det kan ha kommet inn noen Nature's Claim som et litt sånn en catch-all mot fargen han så. Stony Silence, sånne ting. Det visste vi fra før. Ellers så tror jeg ikke at det er så veldig mye endringer. Stragtusk kan ha kommet inn. Nature's Claim kan jo også ta en Wormcoil som targetes med en Path to Exile, som er et naturlig kort å vente seg av et hvitt deck i Modern. Warping Whale kommer vel sikkert inn. Warping Whale har han sikkert tatt inn. Han har vel kuttet i hvert fall uginene. Hva mer er jeg litt mer sikker på.
Lightning Bolt går vel rett ut. Ja. Hva er problemet med Ugin i denne matchupen? Det som er Ugin bra er på en måte at den er en veldig solid removal, bare deal med alt, men det er ikke så mye å deal med nødvendigvis fra andre kontrolldecks. Så da vil jeg heller bare gå etter landet deres og gjøre andre store ting. En dyr repeatable bolt? Ja, det er ikke helt det du trenger mot folk som spiller andre store dyr. Med Grizzlybrand på 8 mana så kan du ikke heller drepe den immediately, du må plusse først og så drepe den, så sant, det blir for tregt. 7 kort for Frost. Og 7 for Erling. Ancient har... Stirrings og minst et par trollene og en relic, ser jeg Gjøran har å jobbe med, virker greit. Ja, Kirkeby har land og gifts og lik. Det er det han skal ha. Og rå, som er et problem. Mana lik den første trusselen din, og så tar vi det derfra. Gifts inn i value. Om Gjøran nå har en mine eller tower, så er det ikke gøy å være Kirkeby. Nei, dette her er punktet hvor det sukkes tungt. Man håper å trekke seg inn i Thoughtseize, og at det er nok. han har ikke den luksusen i gang. Han må bare holde opp en mana lik. Trist som det er. Jo. Thoughtseize skulle gjerne komme tur 1. Aller helst. Dette er altså det Trond gjør noen ganger. Ja. Er det ikke 40% Torgeir sier? Ganske inconsistent, mener jeg altså. Basic Swamp, crack. Yes, holde på mana lik. Hva skal du ha for noe? Hva skal du ha for noe? Basic Forest. Han skal ha Basic Forest, da har han siste piece på hånda. Called it! er dette bare litt bad manner fra Gjøran? Eller så... Nei, det er sikkert rett. Neida. Jeg var ikke da, men det antar at han har... Han har etter all sannsynlighet siste piece. Om han spiller Forest, så tyder det på at han ikke har noe å bruke manaen på. Mm. At han nå skal da bruke Forest til å spille Ancient Stirrings. Alternativt så kunne han mangle... Ja. Ja, nå er det da altså Sylvan Scrying som prøver å finne den siste trompisten, og det er nok helt riktig av Erlen å kontre den. Og Relic targeter Erlen her, og som exiler en polluted delta trekker seg inn i Inquisition, så kan du ganske raskt spille den. Jeg ser ikke en mine, så jeg lurer på om dette var en ganske grådig play fra Gjøran. Det kan det ha vært. Inquisition tar nå da Stirrings eller Oathstone. Gjøran kan untappe og spille Stirrings i håp om å finne en mine, og så har han da eventuelt muligheten til å legge Wormcoil. Tar stone, ja. Det... Nå kan det til Stirrings. Om det er riktig, vet jeg ikke. Erlen har nok en tanke med det han gjør her. Er han en remander, kanskje? Han er en lik til. Mm. Har han en snapkassebånda? Hvordan er live for den neste tur? Lik, det er noe mer blått. Esper Charm. Stirrings spiller rundt mana lik. Yes. Tror faktisk Gjøran trakk seg inn i minen, nemlig. Vi må se nå. Tar en Ulamog her. Da har han... han spilte land for turen, for å spille rundt lik, selvfølgelig. Jeg tror han toppdekket mine, nemlig. Ja. Ser han shuffles frem og tilbake i hånda hans her. Ja, jeg ser det. Delta go. Og om mana lik tar Ulamog her, så tror jeg Gjøran fortsatt er fornøyd med å skyte to land eventuelt. Fjerne mana lik først. Først og alt skal mana lik bort. Så Erling skal fetche. Yes. Mm-hmm. Veldig riktig play å beholde mana liken. Ja. Tåler til med en litt skade her hvis han ønsker å fetche for to farger. Stengt opp med urbok så fetcher han for to farger på flere måter. Kan til og med fetche for tre. Veldig korrekt spill fra begge spillere. Ja. Gjøran bare... Det er det vi forventer. Gjøran og Erlen er flinke gutter, så dette her er som forventet. Gjøran i en liten poke, følger du med? Ja, ja, jeg følger med. Nettopp. Det er hyggelig å se. Der har vi minen han topptekka. 10 mana, Ulamog, trigger, target... Blå! Pussy nok. Har du lyst til å sitte med to swamps? Ikke? Nei. Nei.
Det blir nick. Det men, ikke, han har ikke veldig mye valg her. Erlend må selvfølgelig kontre trusselen og finne seg og se de to blå kildene bli skutt. Dette her funker jo også veldig fint for å gjøre han, at han forsa nå denne fetchen for Watery Grave, og får dermed skutt begge de to de blå kildene til Erlend. Så Erlend spiller riktig her, men straffes på en måte likevel. Top deck Thoughtseize. Da blir det en kvitt Wormcoil, men da sitter vi igjen med... Nei, det er Karn Wormcoil også. Ja, han har Karn Wormcoil, så det hjelper ikke. Det er Powerplant. Var det ikke Karn tidligere? Nei. Husker jeg feil? Ha. Da husker jeg feil. Erlend holder ut her. Gjøran trekker. Der går Leak. Der kommer en O-Stone. Tror Gjøran føler at han er litt tilbake i komfortzonen i topdeck-modus nå. Eller, der fikk jeg en blommene og kan gifte. Så nå er det en fight, altså. Ja, det er ikke, dette er definitivt ikke over. Fate counter puttes på rally. Ja, det ligger veldig givende, egentlig. Jeg tror jeg liker Erlend side litt bedre. Akkurat nå så liker jeg også det. Kommer litt an på hva Gjøran finner nå. Der var en Planeswalker. Det er vel Karn. Ikke så mye å lure på her, må bare gå for det. Spiller rundt lik. Er det ikke Karn? Er det Ugen? Det er Ugen, ja. Har blitt værende inne. Dyreste repeatable lightning bolten i hele modern. Er selvfølgelig utrolig potent når han først får lov til å tikke oppover. Nå vet vi nå at Erlend har Heroes Downfall. Så dette blir ikke så bra. Nei, men Erlend må bruke tid på det og kjøre kort for kort. Ja. Så spørsmålet nå er om man skal spille gifts på en step, og jeg tror jeg liker det. Hadde han downfall på hånda, eller bare i dekket? På hånda. Ja, du må jo bare gifte seg. Hva? Det er et godt spørsmål. Nå vet jeg ikke helt hva han sitter med i dekket. Spør du? Oi, jeg fant vist de to, jeg. Fin Ugen. Jeg tror ikke det går så bra som han ønsker. De gjør nok ikke det. Når, vi så Erlend lese på Oblivion Stone her, og jeg tror nok også Gjøran skal tenke seg litt om... Fordi Gjøran kan gjøre at han kan putte en fate counter på Ugin, og så sprenge ved den, og så få tilbake en Ugin sin som har løver. For er fate counter kun permanent you control, eller er det hvilken som helst permanent? Jeg vet ikke, men han kan vel gjøre det når han kontrollerer den? Nei, eller han har kanskje ikke nok... Jo, han har nok mana. Ja. Nei, det har han ikke. Han trenger mana. Han trenger fire. Så Erlend har lest før han har gift seg, så han har nok tenkt over dette her. Så da blir det jo bare en på en trade med O-Stone, med mindre han har et svar på O-Stone også. Det er ikke så mye E-man har svar på det her da. Krakker Relic i respons her. Yep. Og det er selvfølgelig mer enn godt nok til å bli kvitt Silumgar. I respons på Unburial Rites flashback. Glemte det helt fort selv. Ja, det glemte jeg også. Så Gjøran har fortsatt stålkontroll. Det så ut som om vi måtte svette litt her på vegne av lagkammerat Frost. Men exile bare graveyarden til Erlend. Og som om det ikke var nok, her kommer Karn. Skyt Tjadin. En island, kanskje? Men underground sea. Urborg er i spill. Det er sant. Og plutselig så gikk det som så ut som et veldig close game over til å bli litt overkjøring dessverre for Kirkebø, som nå har da to planeswalkere å skulle takle, og Ugen truer en ultimate allerede neste tur. Mm. Og det, de som har spilt mot det før vet at det er stort sett ganske bra å trekke 7, gaine 7 og putte 7. Altså veldig typisk av Trond, du vinner ikke litt med Trond. Du vinner ganske voldsomt. Ja. Det er sjeldent du har de close game, close game, close vinner. Det blir fort en snøball som ruller av gårde. Basic planes av toppen. Esper Charm. Og downfall. Det er nok litt tynt. Downfall Ugin har nok ikke så mye valg. Nei, så er det. Nei, han kan ikke Esper Charm i respons på skulle han spille i landet da? Han må vel kanskje. Der kommer Fate Counter for
for Karl, og som da bruker en rød terning nå for å skille den fra loyalty-counterne. Det er lurt. Så kan dommere bli litt grettene. Og coverage-personell. Ja, men vi følger jo så godt med, så det går bra. Stålkontroll, ny ja. Relic. Yes, flytter den. Target deg. Go. Topp til Colonnade. Ikke så halvgæren, men Karl tikker fort ned, dessverre. Ja. Ny Fate Counter puttes. Dette er bare Gjøran som spiller riktig. Dette er nå en akademisk oppgave. Ja. Med Ellen kan topp tikke Gifts og forbannet å rulle litt igjen, tror jeg. Men det, nei, det er Relic og Allstone og Karl. Skal godt gjøre seg. Jeg vet ikke hva han skal trekke. Og en Tom Graveyard. Så han vil ikke kunne få en reanimate-kombo i graveyarden engang. Det er dessverre ikke engang mulig. Nei, jo, han får gifts oppi der, så jo, det går. Jo. Opp for å ta en negate, crack en sphere. Har du den? Eller land. Nei, star. Crack en star. Spill et kart. Seagull. Spilte han lamp for det? Har ikke noe å si. Du vil ikke spille Sanctum før du har noe spill uansett. Det var en feil jeg gjorde mange ganger når jeg testet Tron. Velger her å ikke engang krakke kartet. Bare har den i spill for å beskytte Tron pieces og for fleksibilitet og fordi at han har all mana i hele verden. Ja, det er ikke noe å bekymre seg over. Oi, han har den. Ja. Flyter mana. Ofte lurer på ikke spille en ny karn når du har en karn i bordet. Mm. Og nå kommer det en gift. Så vi ser nå med Relic i bordet om Erlend klarer å tenke ut noe lurt her. Eller om han bare må prøve å se om han har fire svar på karen tilgjengelig. For den counter på map? Ja, det er fordi at det er riktig med den manaen man har. Ja, men han har jo ikke tappet mana eller Osta. Spilte han ikke map den turen der? Nei, det er fra forrige handstep. Det gikk litt fortere enn det. Snapcaster, Dark Petition, Detention Sphere og Heroes Downfall. Altså, det gir ikke Dark Petition eller Snapcaster, så jeg tror det bare han bare får beholde svarene sine. Så svar kan du bare grinde gjennom. Value som Snapcaster og... Nei? Han har ikke så mye mana, nei. Nei, han er short på land, så nå må han toppdekke manaen for å kunne gå Snapcaster Downfall. Ja. Og hvis ikke så kommer Karn til å spise disse kortene fra hånda til Erlend. Og Gristelbrand da er ikke noen trussel nå. Snapcaster Downfall er faktisk ikke en trussel uansett. Mm. Så da er land for... Erlend må untappe, toppdekke et uttappet land. Men han har ingenting han kan gjøre da, heller. Nei, for Relic har fortsatt i spill, ja. Ja, så sant, han vil ikke få spellmastery. Det var spellmastery, vet du? Ja. Ja. Mye å holde styre på nå, men altså hele poenget er at Gjøran har kontroll over graveyards med Relic. Har inevitability med map for Sanctum. Quasi-inevitability, i hvert fall. Yep. Den ser ut til at vi er på Gjøran sin tur her nå, siden den Sanctumen puttes rett i spill. Så det er en Ulamog, så... Nei, det er bare overkill. Og henter da Ulamog på Sanctum. Tikker ned, fortsetter å spise land. Selv om Erlend klarer å få en tur til, så er det Ulamog neste tur, og det er det nok dessverre litt forskjellig. Nei, dette her er bølla som holder deg nede. Ja. Og Erlend skuper sammen kortene. Er nok litt skuffet etter å nesten gitt oss et spennende Dragon Lord Silmgar play. Ja. Og det er altså Gjøran Frost som vinner runde 1 her ved... På Mistrigger Open nummer 2, sesong 2016-2017.
Vi skal sette tilbake til Coverage Bio. Her sitter Lars Petter Radik og Emil Moxheim. Vi her hele søndagen med den beste modern magicen Oslo har å by på. Bare følg med videre fremover, så vi snart tilbake med runde 2.